Jeg er inne fra Oddersjå etter en fantastisk tur opp på en lørdag i oktober. Og her er det utrolig fin utsikt. Dere kan se Kristiansand sentrum i bakgrunnen der. Det gjør seg utrolig å komme av gårde en tur på søndag og få lufta kroppen litt etter timevis foran tastaturet. Og dette har vi altså rett i nærheten av sentrum. Vi er utrolig heldige. Dette kan vi like.